jeg bare følte for å dra en annen intro, for at det nesten det samme hver gang, si. I dag så hadde jeg tenkt å reagere på rare fun facts som finnes om alt i verden, liksom. Inspirasjonen min suger for å lage videoer, så dette derfor, ok? Så bare hold med meg, ok? Ja, inspirasjonen min ikke akkurat der, så kanskje derfor denne videoen veldig spesiell. Så bare... Shake on me. Ja. Så da har jeg søkt opp på telefonen min, og så skal jeg bare lese det for dere, og så skal vi reagere sammen. Ok, den lengste tida fra mellom to tvillinger er født, da, 82 dager. Se for deg at den ene tvillingen kommer ut, og kjempefrisk, og begynner å vokse og bli stor, og så kommer den andre 82 dager etter, og så så knøtteliten i forhold til den andre, og bare, ja, brorsan, vi skulle ploppa ut sammen, men her jeg, og her du, og... Ja, ok, da, han ikke sånn, men liksom, dere skjønner hva jeg mener, da. Det ganske stor forskjell mellom to babyer som egentlig skulle vært sånn. Ja, og så blir de eldre da, og så... Ja, det her tvillingen min da, og så er den her... I 2007 prøvde en amerikansk mann som het Corey Taylor. Han prøvde å liksom fake, altså han prøvde å late som han døde. Han prøvde å late som han var død for å komme ut av sin sånn telefonregningkontrakt. For han ville ikke betale telefonregningen sin, så han late som han var død. Really? That's... Awesome! Nå da, hva? Altså, åja, telefonregningen min, den var på 10.000 i måneden her. Jeg har satt litt mye for 3G. Hva gjør vi? Skal vi ta opp et lån, eller skal vi drepe oss selv? Vi låter som vi er døde! Ah! Herregud, rare folk. Ja, det... Dette er litt morsomt. For den eldste kondomen, altså, unnskyld til dere som ikke... Jeg har kommet så langt i livet at dere ikke vet hva en kondom er, eller synes det er flaut, men det var litt sånn. Den eldste kondomen ble funnet og den er liksom laget i 1640. Og den var laget av... Hva var laget av? Den var laget av dyre- og fiskeskinn og innvoller. Tenk å tra det, nei. Æsj. Men ja, ja, man måtte jo holde seg unna graviditeten der også, og det... Ok, jeg vet ikke om alle vet det her om seg selv, men alle har liksom... tungeprint, akkurat som et fingeravtrykk. Ah, ingen har lik tunge da, tungetrykk. Ah, precis, ni fattar hva jeg mener da. Ok, det er litt grann kult da. Dette er også litt sånn artig, men kanskje litt sånn kvalmt for noen av dere, men en jente-kanguru, altså en jente-kanguru, har 3 jentetisser. Åh, den må være mye stille. Hva gjør han når hun må tisse? Hvem tisser han med? Ok, vi går til en annen side og ser om det er noe mer morsomt her. Russland har liksom større sånn flate enn hva hele Pluto har til sammen, liksom. Det er sykt. Det er lite sykt. Nintendo-merket var egentlig byttekort i starten. Det var egentlig byttekort. Det var ikke spill og sånt. Det var sånne kort man kunne bytte. Det er litt sånn... Really? En krokodille kan ikke stikke tunga si ut. Det er hvertfall det står her, da, men jeg vet ikke helt om jeg kan tro på det, men det står hvertfall at en krokodille kan ikke liksom gjøre sånn. Folk... Eller det står at... Folk sier liksom prosit eller bless you da, når du nyser, fordi at når du nyser så stopper hjertet ditt i et millisekund. Det har jeg hørt, men jeg har også hørt at det er feil, så jeg vet ikke helt. Take on me. Norske fun facts. Visste du at den gjennomsnittlige BH-størrelsen er 80 D? Shit, da ligger jeg litt etter. Mennesker som drikker kaffe tar sjeldnere selvmord enn de som ikke drikker kaffe. Vet ikke helt hvor sant det er, men kaffe er vel magisk. Dyret som dreper flest mennesker i verden er faktisk myggen. Mygg. Verdens mest solgte bok er Bibelen, men den er også verdens... mest stjålende bok. Altså, for sånn stjele boka. Ok, så jeg vet ikke hvor spennende denne videoen ble, men jeg, i det hele tatt, jeg kom hvertfall med en video, og jeg er stolt av meg selv, for jeg hadde ikke motivasjon eller inspirasjon i det hele tatt. Nå håper jeg hvertfall at dere likte videoen, og hvis dere visste noen av de tingene her selv, eller har noen andre fun facts, så gjerne skriv det under, for jeg er keen på å vite. Tusen takk for å se på denne videoen, og så snakkes vi i min neste. Ha det!